hevn på den der jævla heksa av en tøs! Ah. Markus. Oh, fy faen, gutta. Må ha det nyeste 50 Cent albumet, if you know what I'm saying. Det blir dritrått. Nå skal vi ta opp dagens sak på lærerrådet. Nå skal vi ta opp dagens sak på lærerrådet. Takk, Kristian. Godt å gå på luftsport. Under en opptur. Mayonnaise.
livet. Det er så fint! Du kan gå ut og være en julebord. Hei! Har du forsovet deg, eller? Jeg hadde noe å komme. Nei, vi skal ikke ha ekstra tid på skolen. Ja, vet du hvem som ikke tar ekstasy? Kyllingene mine. Nei, de kyllingene, altså, de er jo blitt høner nå. De spiser alt mulig, de, altså. Kjøtt, plantefôr, de er altetende, de kyllingene, vet du. Bli filosofisk entertain, dere. Kom igjen. Du, Gudmund. Du, Max. Hva har dere igjen i dag? Kylling. Namaste. Faen! Jeg ble litt karavålig. Jeg elsker bål. Kjeft, Jørgen! Hold kjeft, Jørgen! Du kan ikke drepe elevene, Jon. Det kan jeg, Lars. Det er jo mine elever.